seg hele veien til semifinalen, tar imot Kongsvinger 1, tar imot Oslo 2. Kongsvinger som har sett meget solide ut hele veien. Kongsvinger i rødt. Oslo 2 stiller i en fin lilla farge. Kampen er snart i gang. Spilles... ja, der går startskuddet. Der er vi i gang. Og allerede det skjer ting fra start her. Det er Kongsvinger som skaper den første minuten. Det er skåring! Det er skåring! Det er skåring. Det er Kongsvinger tar... Nei, det er skåring. Det er skåring. Kongsvinger tar ledelsen 1-0. Har sett, som jeg sier, har sett solide ut hele veien, Kongsvinger. Og her starter de på samme vis. Men Oslo, de kan slå tilbake her. Og det er en kjemperedning. Det er en kjempemulighet for Oslo. Det er jo nærmere 450 spillere, ledere, trenere og dommere fra Mandal i sør til Harstad i nord og fra Haugesund og Karmøy i vest til Kongsvinger i øst som er her for å delta. Nå begynner det å tette igjen luka her og spikse om krig om plassen til finalen. Det gjør det. Markus Kjellum, Kongsvinger som har startet denne kampen best, har også en kjempemulighet her. Det var utrolig begynnelserik for begge lag, i og med at 44 lag var på med fra start og være en av de fire siste nå. Ja, det er en prestasjon seg selv. Her kommer Kongsvinger igjen, prøver å chippe den over keeper. Strålende redning av Oslos målvakt. Så blir det faktisk straffespark. Ser ikke helt grunnen til det, men det er noe dømt. Skal vi ta med oss den? Ja, strålende redning. Strålende redning. Oslos keeper har vært på jobb så langt. Fikk ikke gjort så mye med 1-0-skåringen, men etter det har han hatt 3-4 gode redninger. Det er høy temperatur i den kampen. Det trøkkes til. Ja, det går hardt for seg. Slik skal det jo være i et semifinaloppgjør. Det er mye på spill. Her blir det dømt. Ja, må tas om igjen. Åh, det er en veldig fin pasning. Fort vært en utligning der i stedet. Er det Kongsvinger som tar over? Blokkeres. Får en ny mulighet. Så roer de den ned. NM i gaffeball har jo hatt en økning på hele 30%, inkludert av disse 30%. 10 av disse lagene har vært damelag. Det er jo en 50% økning fra i fjor, Jørgen. Ja, det er veldig fint å se det. Det er populært. Det er også en meget underholdende begivenhet for oss som ser på. Absolutt, absolutt. Må ta seg om igjen. Dømt nok en gang. Dommerne har vist seg å være aktive i første minuten her av kampen. Det er det. Mye stopp i spillet. Men nå ser det ut til å komme i gang igjen. Der er vi i gang etter en liten diskusjon mellom dommerne. Fortsatt Kongsvinger som har ledelsen. Skår til etter kun et par sekunder. Her kan de øke ledelsen til 2-0 hvis de utnytter dette. I stedet er det Oslo som tar over. Keeper har altså ikke lov til å score, selv om det er et absolutt valid forsøk der. Det er jo noen litt spesielle regler i denne gaffefotballen. Det gjør det veldig interessant også. Så ikke lov å gå over med alle tre i forsvar. Her kommer Oslo på en kontering. Det blokkeres og det skytes. Så da blir det faktisk dømt frispark. Veldig høyt tempo i denne kampen. I og med at, som du nettopp sa, kan man alltid ha overtatt spill på motstanders banehalvdel. Ja, det er riktig det. Vil ikke si at noen har... Så er man litt usikker på hvem som skal ha det frisparket. Tatt i bruk denne regelen ordentlig.
Det har vært... Altså ikke lov med sklittakring heller, som vi får se her. Det vinkes fra dommer. Det vinkes og vinkes. Hoveddommer lar det gå. Kongsvinger kommer. Triller litt ball. Fortsatt 1-0 til hjemmelaget. Og så stedet Oslo den. Men klarer ikke å utnytte det. Kongsvinger kom på ny. Og det en kjempesjanse. Det skytes, det blokkeres. Høy temperatur ut på her nå. Jeg vil si Kongsvinger var bedre til å bruke overtalsspillet. Fikk skapt et par gode sjanser. Og der er det scoring! Og det 1-1! Det faktisk en veldig fin scoring også. Oslo har kommet mer inn i kampen. Nei, Kongsvinger som har mest ball. Oslo kjører kontringene. Skulle kanskje vært et frispark. Spillet går. Kongsvinger kommer for nytt. Og her da! Det blokkeres. Ja, god blokkering. Oslo, de offrer seg. De offrer seg. Keeper har vært på det meste. Også utespillerne kaster seg ned for å blokkere skuddene. Kongsvinger med hjørnespark. Ser keeperen til Oslo her. Er en potensiell matchvinner. Nok en gang der er han på ballen. Nei, ingen Lorius Karius for de som så Champions League-finalen i går. Ja, fryktelige tilstander. Her har det vært et stikk motsatt at Oslos keeper har holdt bortlaget inn i kampen. For det Kongsvinger som har kjørt her. Det står så 1-1. Vinkes stadig vekk fra linjenummeret her. Er vi... Har produser noe kort på hva som skjer her? Jeg litt usikker på akkurat hvorfor. Dombilla spiller gå. Og Kongsvinger fortsetter å ha ballen i laget. Der blir keeper brukt for tredje gang. Tvinges til å klarere. Kan altså kun være involvert tre ganger i oppbyggingsfasen. Kongsvinger aggressiv i presset her nå. Ja, står høyt på keeper. Tvinges til å slå vanskelige passninger. Synes Kongsvinger har vært flinke der. Kriget som ballen. Det er mye dueller. Det er tett og jevnt her. Typisk semifinaleoppgjør. Som sagt er det mye på spill. Det er to jevne lag som møtes ut på her. Fortsatt 1-1. Altså to baller på banen. Den må vel kanskje fjernes. Vi ser at det er høy intensitet her. Merker at det her betyr noe for gutta, altså. Helt klart. Det er jo en av hovedmålsetningene med gatefotballen nå, er å øke til bedre livskvalitet og bedre mestring for, i hverdagen generelt for deltakerne som er med. Her er det vel pause. Første gangen den gikk fort, det var meget høy temperatur og intensitet på det som skjedde ut på her. Kongsvinger tok ledelsen tidlig. Oslo slo tilbake etter en kontering. Absolutt. Som sagt, tidligere er jo gatefotballen et tilbud til personer som har eller har hatt visse utfordringer i livet. Som rus, psykiatri, bostedløshet og sosial isolasjon. Ingen tvil om at dette er et fint arrangement. Det har også vært mye folk her på Hjemselund. Strålende vær er det også. For øvrig er dette første gang gatefotballen gjennom arrangeres i Hedmark, innlandet. Lokalarrangøren er Linken, Frelsesarmeen, rusomsorgsavdelingen her i byen. Siden NM for første gang ble avviklet i 2007, har ingen, hverken by eller kommune, med under 50 000 innbyggere vært arrangør tidligere. Så dette er absolutt en stor begivenhet for Kongsvinger. Det er klart, det er klart. Andre gang skal i gang. Kommer kaster i gang ballen. Kongsvinger fortsetter å styre kampen. Ja, det er en god dragning. Det er en meget fin dragning. Keeper redder, Oslos keeper, hatt mange redninger i dag. Vi ser det har vært flere bytter her nå. Kongsvinger flinkere til å ta i bruk overtalsspillet nå.
Så kontres det fra Oslo igjen. Nå det litt klabb og bab før det avsluttes. Keeper redder. Har du en fox in the box på motsatt banandel her, Jørgen, da det ingen tvil om at du kommer langt. Ja, litt diskusjoner på banen her nå. Litt uklart hvem som skulle ha det frisparket. Det Oslo som får det til slutt. Så dømmes det andre veien i stedet. Du har en dropp. Jeg har sett en fryktelig spennende fotballkamp her, absolutt. Det har vært strålende jobb fra gutta. Høy intensitet. Alle, både fra spillere til dommer, har vært superaktive. Det akkurat som vi ser det. Da kommer Oslo. Det jævlig. Det står forløpig 1-1 mellom Kongsvinger 1 og Oslo 2. Hva sa du nå? Det står 1-1 mellom Kongsvinger 1 og Oslo 2. Hvordan opplever du det tette oppgjøret som er der? Nei, det har vært fryktelig høy temperatur hele veien her nå. Vi ser frem til avslutningsminuttene her. Og tror på et fyrverke av kamp til slutt her også. Se her, ja. Oslo har tatt over litt i denne andre omgangen. Kongsvinger litt mer passiv nå enn de var til å begynne med. Sliter med å få tak i ballen her. Oslo med ballen skyter. Skipper redder. Vinner ballen tilbake, så kontres det fra Kongsvinger i stedet. Er det Oslo? Ting skjer veldig fort her. Kongsvinger kom på nytt, og der skal det vel være scoring. Nei, keeper. Oslos keeper redder igjen. Åh! Oh! Skytes over. Spennende kamp, Jørgen. Er det. Det skjer veldig mye her. Sjanser begge veien. Er det Kongsvinger som kommer? Og det reddes igjen. Kongsvinger beholder ballen i laget. Liker å bruke litt lang tid på angrepet sin. Der er vi! 2-1! Der er vi. Scoring. Var uttakbar for Oslos keeper, som vi nesten må få sagt at han har gjort en meget god figur hele kampen. Ja, det er mye. Det lå litt i luften. Kongsvinger kom mer inn i kampen, tok over her. Men Oslo, kan de slå tilbake? Det reddes. Og det vinkes. Spillersen i målet der, som har vært på arbeidstrening i Kongsvinger Toverball. Han redder godt, Markus. Ja, litt av en variant, altså. Stått der staut, nok en gang er på ball der. Meget god i denne andre omgangen. Setter spillet i gang også. Kan de score her da, kanskje? Nei, det reddes. Der reddes Oslo det. Kommer på kontra. Skytes utenfor. Kongsvinger tar over. En voldsom hens der som ikke blir dømt. Spillet går videre, og Oslo kommer her, sitter utenfor. Vi skal prøve å ta en tur også ned til Kongsvinger-laget, hvis som forhåpentligvis tar seg videre. Karius! Hva gjør du her? En reprise fra gårsdagens Champions League-finale. Gi bort ballen, og Kongsvinger øker til 3-1. Her kan de også legge på til 4. Det gjør de! Der vil jeg si spikeren i kista var satt. Dette ser ut til å gå hjemmelagets vei. Ble litt paniske tilstander hos Oslo når de slapp inn dette 2-1-målet. Kom faktisk to... Tre raske skåringer der til hjemmelaget. Står høyt, vinner ballen. Skal vi bruke litt tid? Der får vi tilbake litt av det vi savnet fra Kongsvinger til list begynnelsen av omgangen. Her er det riktig nok en utligning. Ting skjer fort der. Oslo utligner, reduserer til 4-2. Så er det litt stopp i spillet. Det er Kongsvinger som setter en gang bakfra. Her, Jørgen, får vi tilbake det vi etterlyser fra Kongsvinger, det aggressive presidens, som de fikk mye ut av i første gang. Ja, de har fått veldig mye ut av det, spesielt de andre. Så er det Oslos keeper, som for øvrig har vært meget god, som ligger nede. Jeg så ikke helt hva som skjedde, men... Mulig producer fikk det med seg.
får I hvert fall litt assistanse her inne I målområdet. Kan jo være varmen som har tatt knekken på Oslos keeper. Skal gjøres et bytte, men... Oslo har fått en keeperskade, så må vi til keeper. Derfor tar det litt tid. Sliter med å komme seg av banen her. Oslos keeper. Får beskjed I studio her om at det en keeperskade her. Det går mot et bytte. Det et heteslag da? Kan se ut som det. Får I seg litt vann og ser ut til å gå bra med Oslos første keeper. Inn kommer Fabian Barthez, det han som kommer inn her. Uansett, Kiel med ballen, leder 4-2. Klart for lenge igjen av denne semifinalen. Spent på hvordan Oslo angriper de siste minuttene her nå. Må jo satse alt fremover her, Oslo. Samtidig blir det holdt litt igjen av reglene for gatefotball her. Keeper kommer inn og gjør en god evaluering til å begynne med. Det viktig for selvtilliten. God passning frem der. Oslo har gitt opp. Det en stor mulighet. Øystein kommer Kongsvinger. Skyttes utenfor. Det kriges om ballen på Oslos banehalvdel. Opp I angrep. Det fortsatt 3-3 på mål 2 mellom Flon Bergen og Tønsberg. Det kriges, får den opp på høyre side, der det rom. Bruker de overtallet her, Oslo, det skyttes med nok en god redning. Strålende redning. Og Kongsvinger tar over igjen. Viktig for Kongsvinger nå å bruke benyttelse av overtallspillet. Så mister den I stedet, og da det scoring faktisk. Oslo reduserer den igjen. Ikke godkjent. Den ikke godkjent. Du litt usikker her. Det ble blåst, men jeg tror... Jo da, den godkjent den. Den noe godkjent den, vet du. Oslo har redusert til 4-3. Det ble spenning her allikevel. Med redusering her, det vinkes og vinkes. Det et frispark. Det jo en klar dytte fra Oslos nummer 17. Kan Kongsvinger bruke litt tid der da. Med forholdsstillingene 3-4. Stillingen nå 3-4 inn mot de siste minuttene her. Spent på Oslo, hvordan Oslo angriper siste delen av kampen her nå. Holder I ballen, dette meget smart av Nytt Kongsvinger. Brud. Men så blir det et brudd. Og det vinkes, det vinkes. Frispark til Oslo. Det ampert bare der nå. Der god sjanse. Og det 4-4! Det 4-4! Faktisk Oslo tilbake. Det Oslo har kjempet seg tilbake I kampen der. Ikke trodd, og det blant Og der ordinær tid over. Vi skal ha straffespark for en dramatikk vi fikk her på slutten av. Oslo kommer tilbake med tre kjappe skåringer de siste tre minuttene her. Helt enormt. Det så lenge ut som de var ferdige der, men to raske skåringer var med på å bidra til slutspurten her, Jørgen. Ja, jeg hadde ikke trodd det her. Vi satt der for å melte at spikeren I kista var satt da Kongsvinger satt inn 4 igjen midt I andre omgangen. Da ser vi hvor mye det betyr for gutta det her. Altså, det som det har blitt sagt hele veien, det handler om, samtidig som det går utover fair play og slik ting, handler om respekt og anerkjennelse. Og det fikk vi absolutt et tydelig bevis på I sluttminuttene her. Strålende opphenting av Oslo her. Skal vi også ha straffespark her. To keepere som har vist seg frem I dag. Oslos første keeper, altså... Også hedre dommerteamet litt her, som har vært flinke til å beholdt roen utover hele kampen. For det har vært ampert, det har det. Har vært tidligvis meget høy temperatur. Da det viktig at vi har en trio som klarer å håndtere slike situasjoner. Det føler jeg de har lykkes med så langt. Vi venter på at straffesparkkonkurransen skal settes I gang. Ser som det Kongsvinger som skal ta det første straffesparket. Meget spennende med den ferske keeperen som nettopp kom inn I Oslos mål. Da. Jo da. Sies, kom inn på 4-1. Ja, med å snudde til 4-4. Det
par gode redninger. Første straffe går her. Skudd finte, og det sikker scoring. Han har scoret tre mål I denne kampen, og setter altså straffesparket, Kongsvingers kaptein. Det faktisk Kongsvingers kaptein, ja. Kan Oslo svare? Det gjør de ikke! Oi. Og det Kongsvinger som tar seg til finalen. Da var det over. Kongsvinger setter en sikker straffe. Oslo derimot himmelhøyt over. Samtidig skal vi Oslo skal få en liten hyllest for en enorm snuoperasjon her. Gjorde dette veldig spennende Oslo, men I straffespark konkurransen så faller det altså på Kongsvinger. Jeg vil si det en fortjent seier. Hjemmelaget var det førende laget I denne kampen. Absolutt. Litt deilig å se at såkalte hjemmelaget går videre, Jørgen, eller hva tenker du? Jo da, vi jo Kongsvinger-fans, så vi skal ikke skjule på, skal ikke, hva man sier? Er du klar? Skal ikke legge skjul på det. Men vi takker for oss. Det var et meget spennende semifinaloppgjør. Kongsvinger tar seg videre til finalen. Vi tilbake etter en kort reklampause.